velkommen til forum i dag, og godt nyttår til deg som ser på. Og godt nyttår til deg også, Bjarte Ystebø. Like så. Ja, 2021, ja. Skriver vi. Dette nyttåret ble jo preget av et katastrofeskred i Gjerdrum, der 10 mennesker har mist livet. Det føles jo totalt meningsløst. Men har vi fått fram et samhold og åpent kirke og åpent bedehus? Det kommer fram også i Gjerdrum nå. Er det vanlig? Er det ofte slik når, slike lyspunkt i mørket når katastrofen inntreffer? Ja, det er jo det. Vi har det jo sånn i Norge at vi er opptatt av å vise medfølelse og stille opp og bidra og så videre. Det er ikke et særnorsk fenomen, men vi har det i hvert fall i Norge. Og sånn ser vi det ofte når ulykker rammer og død og sorg og alt det som er vondt og vanskelig. Og når det skjer på denne måten, på en sånn spektakulær måte, for å si det sånn, klart det er jo ikke uvanlig at mennesker dør, og at de dør i ulykker, det skjer ofte. Men når det skjer på en sånn måte som gjør sånn inntrykk på folk, fordi at vi alle bor i et hus som står på det vi tror er sikker grunn, og så skjer dette her i natten, så gjør det veldig inntrykk på folk, og så får vi navn og ansikt på disse som er savnet og etter hvert er erklært døde. Så beveger det oss, og da er det et sånt instinkt i oss som er at vi stiller opp for hverandre. Og i Gjerdrum så er jo det kirken og bedehuset som har stått sentralt, i tillegg til at de har hatt en egen sånn innsamlingssentral, der de har tatt imot gaver og klær og så videre. Så det er jo veldig flott å se. Det er jo ikke noe som kan bringe tilbake de som er gått bort, men det er, som du sier, et lite lyspunkt i mørket. Det har vært veldig mange kvikkleirskred i Norge, for så vidt i Skandinavia også, men i Norge, helt til for 1200-tallet, så er dette her beskrevet, og da var det sikkert før da også, men det er beskrevet med død veldig mange ganger. Burde man ta Bibels ord på alvor, så sier jeg at en kloke mann bygger huset sitt på fjell. Ja, det tror jeg, og det tror jeg vil være lærdommen av dette. Her har jo man gått frem som man skal og brukt de beste fagfolkene, og han som utviklet området i sin tid, han sa jo at de hadde, om det var ukentlige eller månedlige besøk fra geologer i byggeperioden, sånn at alt er gjort riktig, men det som sto i lærebøkene var ikke riktig. Og da er det, som du sier, noen evige prinsipper som kommer til anvendelse. Det står mye klokt i Bibelen, også dette. Og så er det jo selvfølgelig ikke noe særlig trøst i det å finne en å skylde på, for eksempel. For det er jo opplagt at hadde de visst at dette kunne skje, så er det jo ingen som hadde gått i gang med dette. Men ja, det blir endring i politikken. Jeg har allerede hørt fra politikerne i Gjerdrum. Gjerdrum er jo, veldig mye av Gjerdrum er jo leire. Så det er jo ikke bare dette feltet her. Så det vil jo få konsekvenser i den kommunen, og helt selvfølgelig andre steder også. Og på Romerike generelt er det mye leire. Og alle som andre som bor på den type ting, de vil jo måtte gjøre en ny undersøkelse. Og så er det jo klart vi som driver av og til å tangere bort i eiendomsspørsmål, og synes det kan være ergerlig med alle disse kravene som stilles til undersøkelser og så videre. Vi får jo også en påminnelse om at kanskje det kan være gode grunner. Ja, absolutt, absolutt. Så må vi gå over til koronareglene, for dette året der startet med veldig nye koronaregler, som vi må si er til å gråte over. Det er noe for uroligende i det å gjøre det forbudt å be gjester hjem og be folk hjem i husene. Men hvorfor er dette nødvendig? For det blir jo argumentert sterkt for det. Hva vil du si? Jeg tror det er to grunner til det. Det ene er jo at hvis du gjør generelle tiltak, så får de en effekt. Sånn at hvis alle bidrar til dette, så vil det gi effekt, selv om det virker overdimensionert. Så det er jo en sånn generell tilnærming til det. Hvis vi bare gjør veldig masse, så kommer det til å gi effekt. Det andre er jo at det er viktig for myndighetene å ha strenge regler, fordi at det er noen som vil
bryte de. Mm. Det er jo sånn at innvandrerne har vært der i fokus. Det har vært mange utbrudd i innvandrermiljøet. Det er jo grunn til å lure på hvorfor det er tilfellet. Fordi at de er jo da underrepresentert i befolkningen og overrepresentert i disse her utbruddene. Og da er det jo fordi at smittevernet ikke fungerer, må vi anta, i disse miljøene. For eksempel forsamlingslokaler. Sant? De har bøtelagt moskéer som har hatt samlinger når informasjonen var så allment tilgjengelig. Betyr det at disse her med viten og vilje unngår å bryte unngår å holde reglene? Det vet jeg ikke. Eller kan de ikke norsk? Det kan godt være så enkelt at de ikke er orientert, for de kommer fra et annet land og så videre. Så derfor har man disse strenge reglene. For jeg går jo i en menighet som rammes av de samme reglene. Men jeg vet jo det at hvis de hadde lempet litt på det, så hadde vi likevel overholdt smittevernet. Og så er det jo klart at ingen gjør det perfekt, men så jeg tror det er det som er hovedbegrunnelsen. Det generelle er at tiltaket virker, og så er det viktig på grunn av at det er noen som trenger å få dette her inn med teskjei, og få det ropt veldig høyt, og med veldig strenge straffer hvis man bryter det. Ja, og da er det jo viktig at reglene er enkle, og da er de nå. Du skal være hjemme. Det er så enkelt. Hvis ikke du er på jobb. Vi har lov til å være på jobb. Her, ja, du og meg. Ja da, men ellers så er det veldig strengt, og det oppleves jo litt inngripende. Mm-hmm. Men samtidig så er det jo nesten sånn at man har blitt vant til det. Man kan jo forstå folk som lever i veldig begrensede regimer, der de ikke har lov til ting og tang, for du kan faktisk bli vant til ganske mye. Ja. Og nå har vi nesten blitt vant til å være fanger i våre egne hjem. Du verden, du verden. Har kristne menigheter klart seg gjennom dette koronaåret som nå er over? Hva forteller Nyttårsavisen til Norge i dag om akkurat da? Nei, det har jo vært generelt har det gått bra. Det er klart de kristne virksomhetene som driver med næring, for eksempel reisebyråene, eller for den saks skyld oss som driver med avis. Mm. Man merker jo det på omsetningen på visse deler av det man driver med, at verden står stille. Men menighetene har klart seg bra, særlig fordi at dette med fast givertjeneste gjennom bank eller gjennom faste ordninger, det har liksom kommet veldig mye de siste 5 årene i Norge. Sånn at menighetene har jo kunnet permittere ved behov, for de har jo ikke hatt aktivitet, så det har ikke vært grunn til å ha en masse folk ansatt hvis ikke du har møter. Så de har blitt kvitt noe av lønnskostnadene sine? Ja, de har de veltet over på staten, så en del av statens regning for det som nå har skjedd. Og så har de samtidig opprettholdt inntektene sine, helt sikkert ikke på samme nivå, men godt nok til at vi hører ikke noe om menigheter som går konkurs eller sliter økonomisk. I dag fikk vi den første hotellkonkursen, for eksempel. Det kommer ikke vi til å høre fra menighetene, fordi at for det første er de robuste, for det andre så stiller folk opp i en vanskelig situasjon, og for det tredje så har de mulighet til å permittere. Så det generelle inntrykket er at det har gått bra med Kristen Norge, men selvfølgelig de som er i utsatte næringskjeder, de må jo selvfølgelig ta et tap. Ja, og da nevnte du Norge i dag. Hva slags konsekvenser har koronareglene hatt for Norge i dag? Det skjedde jo noe dramatisk i annonsemarkedet, når plutselig ingen skulle ha sommerstevner lenger. Og de som driver med reiser ble skeptiske og mistet troen, og det viste seg at det var god grunn for. Så fra dette skjedde i mars og fram til oktober-november, så var det veldig stille i annonsemarkedet. Og det gikk utover Norge i dag. Jeg tapte 500 000 kroner i omsetning på det. Og det er jo mye for en lite ukesavis. Ja, definitivt. Så det er veldig merkbart. Så har vi jo fått et fint håndslag på opplagssiden dette året. Når vi hadde sommerstevne i sommer, så fikk vi 1000 nye abonnenter. Om det har sammenheng med korona, vet jeg ikke. Men det kan jo være at folk hadde tid, folk hadde interesse. De satt og så på vårt program i sommer, og så gikk på Visjon Norge. Og at vi på et eller annet vis også fikk en gevinst av det, som vi kommer til å ha glede av i lange tider. Det viktigste nå for oss og for alle andre er jo å komme tilbake til normal. Det gjelder også for oss som skal selge annonser og så videre, at det blir normaltilstand. De fleste kan tåle en støyt og kan tåle at det butter et år, men det er ikke noe vedvarende
god løsning. Men det er jo ikke sikkert, for i debatten på begynnelsen av dette året, altså debatten på NRK, så ble det jo sagt at det ikke nødvendigvis går ut over for ut på høsten, selv om man nå har vaksine og alt dette her. Hvordan går det med Oslo Symposium? Oslo Symposium er utsatt. Er det avgjort? Det er avgjort. Det skulle være 12. og 13. mars. Vi har allerede begynt å få påmeldinger. De ringer vi nå disse dager for å orientere de om at det er utsatt til august måned. Så vi kommer tilbake med mer informasjon, men det var nødvendig å gjøre. Vi så for oss i utgangspunktet at vi kunne kjøre dette som et digitalt event. Men selv det kan bli vanskelig. Vi kan for eksempel risikere at nøkkelpersoner blir havnet i karantene. Og vi er ikke flere i vår organisasjon enn at det vil gjøre det vanskelig å gjennomføre. Og så er det jo litt sånn koronastemning, sånn at det er jo litt, alt du gjør er jo med en viss bismak, sant? Og du får det blir ikke helt det samme, og symposiet er jo en folkefest, akkurat som i tråd med på en måte Norge i dags folkelige og bevegelsesmessige profil. Så det å ikke kunne samles, det er heller ikke noe kjekt. Så vi satser på at vi skal heller være med inn i valgkampen med Oslo Symposium denne høsten. Men da må jeg jo spørre om generalforsamlingen. Jeg er sikker på at mange som ser på nå har vært vant til å reise til Bildøy og har gledet seg til Bildøy i fjor og måtte ta det digitalt. Hva tror du om i år? Vi planlegger for å gjennomføre sommerstevne som tidligere. Og så er det jo en grunn til at vi utsatte symposiet var jo at det kommer 3 måneder før. Ja. Så vi har jo godt håp om at når sommeren kommer, så skal vi være tilbake til normalen. Mm-hmm. Så det er utgangspunktet. Men vi har jo litt tid på oss. Det er ingen som bestiller flybilletter til Bildøy i januar. Så jeg tenker at vi vet rundt påske hvordan dette ser ut i sommer. Men akkurat nå så planlegger vi for sommerstevne som normalt. Ja. Og så kommer det altså symposiet i valgkampen. Blir det valg? Jeg håper ikke at vi begynner med ulegitimerte valgstemmer også i Norge, nei, sånn som i USA. Det tror jeg ikke skjer. Men når amerikanerne viste at de hadde vilje og evne til å gjennomføre et valg, ja, så må jo vi også klare det i Norge. Med legitimasjon. Det må det selvfølgelig være. Så det regner jeg med det blir. Og så er det jo veldig spennende politisk da, fordi at alt er jo så usikkert. Som regel så kan du gi en prognose på et år i forveien, om hva som er det sannsynlige utfallet. Og i vårt tilfelle så er jo den prognosen at regjeringen må gå, fordi at Senterpartiet er så store, de små partiene på venstresiden, minst etter de kommer over sperregrensen, og at det har byttet litt for tilsvarende partier på andre siden. Men så er det jo lenge til valget, og vi lever i høyst usikre tider. Det var jo for eksempel ingen som trodde at Erna Solberg skulle bli gjenvalgt i 2017. Men det ble hun. Så det kan jo bli mer spennende enn folk tror. Jeg gleder meg jo til den valgsesongen som vi nå skal inn i. For jeg er jo politisk engasjert, sånn som veldig mange andre. Så, og jeg tror det ikke skal... Vi er flere om det. Jeg tror ikke det skal bli uspennende denne gangen. Nei. Vi får litt å skrive om i Norge i dag. Og du som har lyst til å lese Norge i dag, og der som vi skriver, for vi er en avis som har et annet perspektiv på det meste, også et valg i Norge. Så hvis du vil holde Norge i dag, så må du bare ringe på dagtid på, hva er nummeret? 5592-2900. Og så får du 5 uker gratis Norge i dag. Så benytt deg av det. Det blir et spennende år, Norge i dag år også. Definitivt, og de som leser Norge i dag, de er de som er best orientert om visse ting. Og de som ikke gjør det, de går glipp av noe. De går glipp av noe. Det er mye jubel for at vaksinen nå blir gitt til folk. Og i England så er over 1 million vaksinert på nyåret, og i Amerika er masse. Norge er ikke så masse, men er det vaksinen som er redningen? Og hva med alle disse vaksineskeptikerne? Det korte svaret er at vaksinen er redningen. Ja. Det er det som skal til for å få hjulene i sving. Vaksineskeptikere, de vil jeg plassere i 2 kategorier. De som er generelt skeptiske mot alle vaksiner,
De mener jeg beveger seg skremmende nær konspirasjonsteorier. For det deres konspirasjoner bygger på er jo at staten eller en eller annen over nasjonal størrelse vil injisere noe i kroppen vår som gjør at... Så du har lest om det også? Ja, som gjør at vi gjør sånn som de vil, i stedet for oss selv, for eksempel. Det tror jeg er tull. Ja. Men det er jo historisk belegg for å si at vaksiner som er kommet i stand på kort tid kan innebære en risiko. Og vi så det jo med en av disse her, var det svine eller fugleinfluensa som vi fikk, der kom det en vaksine som ga senskader for enkelte. Det var blant annet noen som fikk narkolepsi, som er en forferdelig generende lidelse å ha. Så det er jo grunn til å være skeptisk til en vaksine som er kommet i stand på kort tid, men det må være en forholdsmessig risiko. Hvis man for eksempel er i en risikogruppe der man kan bli syk og dø av å få korona, og du veier opp muligheten for at det kan være en ørliten sjanse for at du får en skadevirkning av en vaksine, så er jo den mindre. Da tar du vaksinen, det er enkelt valg. Jeg tror det er bra for oss alle at mange tar vaksinen. Men det er et individuelt valg, og sånn skal det være. Så er det valget, for det er flere individuelle valg her, og det er i Georgia, stat i USA. Hva er det som gjør dette valget så viktig? Det handlet jo om at republikanerne så ut til å kunne beholde flertallet i senatet. Fordi at man hadde 50 stemmer. Man trenger 51 for å få flertallet. Det sto igjen to senatorer i Georgia å velge, fordi at det ble et omvalg der. Og med 50 stemmer så har demokraterne flertall, for da får de en vippestemme. Da kommer vicepresidenten inn og utgjør vippestemmen. Og det skjer jo nå, fordi at republikanerne tappte de to stemmene. Og det er ganske utrolig, fordi at Georgia har alltid vært en republikansk stat. Og jeg må si, jeg har støttet Donald Trump helt ifra begynnelsen, men jeg tror det er hans oppførsel som har kostet republikanerne de to senatorene i Georgia. Og det er litt forsmedelig å tenke på. Fordi at måten han har opptrådt fra det tidspunktet han tappte valget og frem til nå, der han har fått det til å handle om han selv, i stedet for de politiske sakene som står på spill i landet, det har gjort splittet republikanerne i Georgia. De har fått blant annet mange som boykotter valget av Trumps supportere, fordi at de ikke har tillit til valgsystemet, en tillit som han har bidratt til å undergrave. Så det synes jeg er en sørgelig avslutning på det som har vært en triumfferd av et presidentverv. Så det synes jeg var veldig trist. Og nå får demokraterne hånd om klubben i senatet, og får sette dagsorden og bestemme reglene og så videre. Og så er det jo, finnes det jo moderate demokrater som gjør at det ikke er fritt frem for Alexandria Ocasio-Cortez og andre ultraliberale med ultraliberale agenda. Sånn at jeg tror ikke det blir helt svart, men det hadde betydd veldig mye om republikanerne hadde holdt flertallet i senatet. Ja, det er veldig skadelig. Men allikevel, når omtrent 40% av amerikanerne nå ifølge noen polls, galluper der, mener at det har vært et valgfusk, massivt eller ikke et valgfusk, burde man ikke da granske og avklart fakta? Er du urolig for splittelsen i USA? Altså, det du gjør i en sånn situasjon er jo at noen må protestere på valget og føre det for domstolen. Det har jo vært forsøkt mange, mange ganger, uten at man har klart å bringe frem bevis som har vært nok til å iverksette noe. Så kan det jo godt være at det kommer opp noe etter hvert som gjør at man får behov for å granske. I ytterste fall kan det jo bli en situasjon der vicepresident Biden, som nå blir president, må gå av. Så det kan skje, men fortsatt er det sånn. Og det gjør at det er en uheldig situasjon, sånn som det er blitt nå, med mistillit til den politiske prosessen. Det er grunnen til at det er større mistillit til valget i USA enn i Norge. Fordi at det finnes juks i Amerika, dokumentert mange ganger. Men her er det jo snakk om at det må være så mye for at dette skulle vippe en motsatt vei. Det er liksom ikke grunn til å feste lit til at dette her har vært et systematisk juksevalg i en sånn grad at det har kostet presidenten seieren.
Vil det demokratiske partiet, hva tror du, dette kommer vi til å snakke mer om i år, men vil den demokratiske partiet være som før, eller kommer vi til å se et helt nytt om her venstreorientert Amerika, ikke minst på bakgrunn av det som skjedde i Georgia nå? Jeg tror jo svaret er at det blir gjenkjennelig, fordi at de har så knapt flertall i begge kamre. Mm. Hvis det var sånn at demokraterne hadde gått på et valgskred både i representantenes hus og i senatet, og hadde hatt kanskje 5-6 stemmer å gå på i senatet for eksempel, så kunne det gitt større handlingsrom for de mest radikale stemmene i partiet. Det har de ikke. De tappte flere seter i representantenes hus, sånn at de har svekket seg. Det gjør at alt må gjennom, på samme måte som Trump ville slitt hvis det ble 50-50, sånn som det så ut å bli, 51-50, om han hadde vunnet, fordi at det skal gjennom Mitt Romney, det skal gjennom Collins og Murkowski og alle disse liberale. Tilsvarende finnes på demokraternes side. Den mest kjente av de er Joe Manchin fra West Virginia, som egentlig er en slags republikaner, fordi han kommer fra en republikansk stat. Sånn at jeg tror det blir begrenset, men vi kan ta feil. Vi får se. Det blir mye å snakke om i dette året. Takk for at du kom i forum i dag, og takk til deg som så på, og nå får du et speakers call. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send SMS med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. År 2020 var året da alt stod på vent. Året da sommerkonferansene har vært avlyst, da gudstjenestene har vært digitale, året der ansiktsmaske ble vanlig, og vi alle faktisk var gående og så ut som noen innbruddstyver. 2020 var året der klemmer ble farlig, og der bestemorsfang ble forbudt. Vi får håpe at dette bare blir et minne i fremtiden, noe som vi kan huske med et grøss. Men det ser litt stygt ut nå ved årsskiftet. I England så er det påvist koronavirus som er enda mer smittsomt, og det viser seg at det blir flere mutasjoner av dette viruset. Så det er grunn til å være takknemlig for at vi får vaksiner, eller flere vaksiner, og at det har vært mer til å velge imellom, og kanskje noe blir tryggere enn andre. I Norge så har vi en fortsatt rimelig kontroll, selv om de første 14 dagene av 2021 har kommet med spesielt strenge regler. Og selv om det var kjipt å ikke kunne samle hele familien i jula, så har regjeringen, og der skal vi innrømme det, de har gjort en fantastisk god jobb. Dødeligheten er mindre i Norge enn i et vanlig år. Så derfor, hvis dette året kunne lære oss å vaske hendene og sprite overflater og bruke kanskje ansiktsmasker også, og i alle fall holde oss hjemme når vi er snufsete, så ville vi kanskje få en høyere levealder på basis av det som vi lærte av koronaåret. Det har skjedd masse annet. Norge er i en god situasjon. Vi har strødd ut koronamilliarder. Men det nye året, det må jeg få nevne, det begynte tragisk med leirskredet på Gjerdrum. For det er ikke bare korona som har vist oss, eller som har vært betegnende for året som gikk og begynnelsen av dette året. Vi følger med de som er direkte berørt, men det minner oss kanskje om at forskjellen mellom liv og død er kort og tynn, og vi må ha vår sak i orden med Gud. Det er det eneste vi kan lite på. Så min oppfordring i det nye året er: la ikke hjertet bli grepet av angst og uro. Tro på Gud, og tro på meg, sier Jesus, Messias. Godt nyttår.
fra Norge i dag og fra Forum i dag.